Hei, hei. Velkommen til matematikk modul 1. Nå er det en liten stund siden jeg har laget en film tidligere. Men jeg håper at dere fortsatt følger med på Classroom-siden. Jeg håper også at dere har det bra, at dere er friske. Og at dere fremdeles kan være med og gjøre litt hjemmeskole. Den siste tiden har vi jobbet med divisjon. Å dele noe. For eksempel, jeg har 10 kroner. De skal jeg dele på Abdul Kadir og Said, og hvor mye får de hver? 10 kroner delt på to. Hvor mye får de hver? Jo, de får 5 kroner hver. Abdul Kadir får 5, og Said får 5. Divisjon er en regneart, og vi har fire regnearter. En, to, tre, fire regnearter. Vi skal se på hva de heter, repetere det, og så skal dere gjøre noen oppgaver hvor dere må bruke dette. Nå skal jeg lage denne skjermen litt mindre, slik. Og så får vi se de fire regneartene her. En regneart er addisjon. Det er pluss. En regneart er subtraksjon. Det er minus. En regneart er multiplikasjon. Det er gange. Så er det divisjon, som vi har jobbet med i den siste tiden. Det er å dele på. Dere skal nå få noen oppgaver hvor dere må bruke alle disse. Jeg ønsker dere lykke til. Hvis dere har noen spørsmål, kan dere sende meg en melding. Ok, ha det bra.